heter Merete Sæbe, og jeg jobber på Beckmann som designer. Det beste med denne jobben, det er jo å få lov til å se et produkt fra begynnende idé til ferdig. Altså, noe jeg tegner og laver, så kan jeg følge hele prosessen fra jeg sender ned regiss til Kina, så til du faktisk har det ferdige produktet i hånda. Det er jo utrolig spennende. Det er jo en del av jobben å sende ned skisser til Kina, så med nøye instruksjoner om hvordan produktet skal se ut. Dette er produksjonen på Beckmann. Nå er det ikke så veldig mye produksjon her nå, men tidligere så sa det opp til 40 damer og så sydde her og produserte under norsk arbeid. Skinnsekken som Beckmann er veldig kjent for. Mens nå er det bare en dame igjen som sitter og tar imot litt repetisjoner. For det hender jo av og til at det er et eller annet med en sekk som har skjedd underveis. Må liksom gå nøye gjennom. Er kvaliteten sånn som man skal være på tidlåsen? Henger dette her trykket sånn som det skal? Er farvene sånn som det skal? Har de sydd? Jeg må liksom gå nøye gjennom. Hvis du har lyst til å søke som designer, så er det noe med hjernehalvdelene. Altså den ene delen er jo den kreative delen, den andre er mer den teoretiske, matematiske delen. Så ofte, så hvis du har en veldig sånn greie med tall og har egentlig lyst til å bli for eksempel revisor og sånne ting, da tror jeg kanskje ikke det ligger for deg å bruke den kreative halvdelen av hjernen. Det kan være en liten greie å tenke på. Har drømmejobben, så hvis du har en kreativ spire i det, så synes jeg du skal søke på som designer.